Jeg tenker her for meg noen regler som går på hvordan vi skal jobbe når vi multipliserer med bokstaver. Og da handler det om at vi har bokstaver og tall som vi skal multiplisere sammen med andre bokstaver og tall. Så her er det altså gangestykker hele tiden. Og vi ser på hvordan noen slike gangestykker kan se ut. Vi har i første eksempel 3a ganger 4b. Så her har vi altså 3a som vi ganger med 4b. Og det første vi da gjør, det er at vi ser på tallet. Vi ganger sammen tallet, og vi får 3 ganger 4, det blir 12. Deretter så ser vi, går det an å gange bokstavene sammen? Nei, i dette tilfellet kan ikke vi gjøre noe mer enn å sette dem opp, slik at til sammen her så får vi svaret 12ab. Og husk at vi skal sette bokstavene i alfabetisk rekkefølge. Det er fortsatt en hovedregel. Så først ganger vi altså sammen tallet, og deretter ser vi hva vi kan gjøre med bokstavene. Jeg skal vise en litt mer oppdelt og detaljert framgangsmåte i eksempler senere. Et nytt eksempel, her har vi 2x ganger 2y ganger 4x. Selv om vi nå her har 3 som vi skal gange sammen, 3 deler som vi skal gange sammen, så tenker vi først for oss tallet. Vi sier 2 ganger 2, ja det blir 4 ganger 4, det blir 16. Og vi skriver opp 16 først. Og så ser vi på bokstavene i alfabetisk rekkefølge, og x ganger x, det vet vi nå blir x i andre. Så det er det neste vi skriver opp, x i andre. Deretter ser vi på y. Kan vi gange sammen noe mer her med y? Nei. Så da har vi altså at svaret på denne her blir 16x i andre y, slik som dette. Til slutt så har vi en med 4c ganger 2c, og da tenker vi også tallet først. 4 ganger 2, det blir 8, og så har vi c ganger c, som blir c i andre. Så noen regler. Når vi skal gange sammen tallet bokstaver, så sløyfer vi multiplikasjonstegnet mellom et tall og en bokstav, og mellom to bokstaver. Og det gjør vi i de tilfeller der det ikke kan misforstås. Ruller jeg opp igjen og ser på eksempler. I dette første eksempelet så er jo spørsmålet 3a ganger 4b, slik at da må vi ha multiplikasjonstegn imellom her for å se hva det er vi skal gjøre. Men i svaret så får vi altså 12ab som svar, og da står det på en måte 12 ganger a ganger b, men hvis vi blir enige om at vi ikke trenger å ha gangetingene imellom det, så ser det både litt mer oversiktlig ut, og vi vet at her er det jo et gangetegn imellom. Under her, på samme måte, så står det 16 ganger x i andre ganger y, men vi kan prøve å bli enige om at dette her betyr det, men det står 16x i andre y. Det er lettere å lese det, og det blir mer oversiktlig. Ok, så det var den regelen. Vi sløyfer altså multiplikasjonstegnet mellom et tall og en bokstav, og mellom to bokstaver. Til neste regel så har vi at vi multipliserer tall og bokstaver. Nei, når vi multipliserer tall og bokstaver, så multipliserer vi tallet, og vi setter bokstavene alfabetisk, slik som jeg viste det. Så vi tenker altså tallet først, og så setter vi bokstavene alfabetisk. Dette til forskjell for når vi plusser sammen, eller trekker ifra, der vi setter tallet til slutt. Vi skal demonstrere hvordan vi går fram når vi multipliserer med bokstaver. Og i introduksjonen så sa jeg det at når vi multipliserer tallet bokstaver, så multipliserer vi først tallet, og så setter vi bokstavene i alfabetisk rekkefølge. Og jeg viste noen eksempel i introduksjonen, og sa også at jeg skulle gjøre det litt mer inngående. Så i det første eksempelet mitt her så gjør jeg nettopp det. 5a ganger 4b, det gir meg 5 ganger 4 ganger a ganger b.
Jeg kan altså dele det opp slik. Kan, sier jeg. Du må ikke. Så får jeg 5 ganger 4, det er 20. Og så har jeg A ganger B, og vi snakker om at vi, dersom det ikke kunne misforstås, så kunne vi fjerne gangetegnet, slik at svaret her blir altså 20AB. Jeg skal ta et par eksempler til. Jeg skal bare nytte anledningen til å streke under her oppe, slik at det ikke står uten dobbeltstrek. I det neste eksempelet så ser vi på 222C, og jeg deler også opp her, slik at jeg får 2 ganger 8 ganger x ganger y. Trekker tallet ganger sammen først. 2 ganger 8 er 16. Og x-en og y-en kan ikke vi gjøre noe annet enn å liste opp i alfabetisk rekkefølge. I det neste eksempelet så har vi 3 bokstaver. Og her også tenker jeg å dele opp slik at jeg får, passe på at jeg har nok plass. Jeg skriver litt små tall. 5 ganger 3 ganger A ganger B ganger C er lik. Vi får 5 ganger 3 er 15. Og ABC kan ikke vi gjøre noe annet med enn å liste opp i alfabetisk rekkefølge, slik som det jo egentlig står nå. 15 ABC gir oss korrekt svar her. I det siste eksempelet så har vi 2 x-er, og vi har en y, og vi tenker også her og ganger sammen. Og nå velger jeg ikke å dele opp, slik som jeg har gjort i de 3 foregående, men tenker de direkte. Og det har du da anledning til å gjøre nå når du får litt øvelse på dette. Sånn at jeg sier 4 ganger 2 er 8, ganger 3 er 24. Og så vet vi det, som jeg viste her oppe, at når vi ganger sammen like bokstaver, så får vi en potens. Så her er vi altså x ganger x, det blir x i andre. Og til slutt har vi en y. Sånn skriver vi det.